I januar 1814 ble fredsavtalen etter Napoleonskrigen signert i Kiel. Det ble bestemt at Danmark måtte gi fra seg Norge til Sverige. I Norge valgte man å ignorere fredsavtalen. De ville gjøre landet til en selvstendig nasjon med Christian Fredrik som ny norsk konge. Både på norsk og svensk side forberedte de seg for en eventuell krig. I slutten av mai 1814 lå det 287 soldater på Østre Hvaler. Bare noen dager senere kom svenskenes skjærgårdsflåte oppover Bohuslänkysten med 40 kanonbåter. Hadde de håpet å besette Hvaler uten motstand, var de altså kommet for sent. Utover sommeren forsterket nordmennene flåten med flere kanonbåter, inntil den i slutten av juni bestod av 42 båter. De ble plassert rundt omkring på Østre Hvaler. Den svenske overmakten var stor. Svenskene hadde 10.000 soldater, mens nordmennene var bare oppe i 2.000 mann. Det sier seg selv at dette innrykket av båter og mannskap må ha påvirket livet på Hvaler sterkt. Det må ha vært dramatisk for den som bodde der. Om morgenen den 26. juli gjorde svenskene seg klare til angrep. Ulykkeligvis for dem var det vindstille denne dagen, så de kom ikke over. Nordmennene fant ut at svenskene ville angripe, og de tenkte at det var best å komme seg unna så fort som mulig. De hoppet i båtene sine og prøvde å få plass til så mange kanoner som mulig. Kanonene de ikke fikk plass til, dumpet de i sjøen for at de ikke skulle falle i fiendens hender. Deretter fossrodde de vekk fra Hvaler og videre over fjorden til Stavern. Da svenskene skjønte at de hadde kommet for sent, ga de opp jakten på nordmennene som flyktet. Det egentlige målet var jo ikke besettelsen av Hvaler, men å ta festningen i Fredrikstad. Nå var de på god vei. Neste dag, den 27. juli, ble de svenske soldatene satt i land sør på Hvaler. Da svenskene kom, fikk de ingen motstand, og de eneste som var igjen på øyene var kvinner, barn og gamle. Den svenske kongen Karl Johan hadde bestemt at nordmennene skulle vinnes med vennskap. Derfor gjorde ikke svenskene noe skade når de marsjerte oppover gatene på Skjæralen. Fra Hvaler fortsatte svenskene mot Fredrikstad. Tidlig om morgenen den 28. juli angrep de festningen i Fredrikstad. Festningen ble etter hvert overgitt uten kamp.